Detta smakar som dyr restaurangmat, sa min bedre halvdel da jeg drev å utvikle denne retten. Et godt tegn på at jeg var på rett vei. Jeg skal lage bakt jordskokksuppe med chili, mango og granatepple, og så skal jeg ta frem denne gamle klassikeren, vikingmelk. Det blir gøy. Jordskokka en artig og fascinerende knollgrønnsak, stammer fra Nord-Amerika, tilhører solsikke slekta, en forkortelse for jordartisjokk, og har fantastisk smak når det varmebehandlet. I tillegg til deilige danske artisjokker så har jeg mango, chili, sjalottløk, hvitløk, granatepple, sitron, kraft og vikingmelk. Jordskokka har et ganske tøft skall, spesielt når det bakt. Så etter litt testing så har jeg funnet ut at det aller beste å skrelle de før du baker de. Sånn, da skal de vendes i olivenolje og bakes i ovnen. Extra virgin olivenolje. Så det bare å massere det inn. Sånn, godt pakket i aluminiumsfolie inn i ovnen. 2 timer, 200 grader. Finhakk, sjalottløk og hvitløk. Extra virgin olivenolje. En myte at du ikke kan steke i extra virgin olivenolje. Den her kjøpte jeg i Toskana. Nydelige greier. Løken. Salt. Litt pepper. Og viktig, chilipulver, hjemmelaget, kan kjøpes i butikk. På med god kraft. Og her kan du selvfølgelig lage kraft selv, jeg liker det. Men denne kraften fra Jakobs helt fantastisk. Så det bare å la det koke opp. Det kan være lett å tenke at vikingmelk, kondensert melk, den samme type som man bruker i baking. Men her det en veldig viktig forskjell. Vikingmelka usøta, og dermed et helt annet produkt. Da jordskokken ferdig bakt. Dufter helt fantastisk. Den skifter fullstendig smaksprofil fra den rå til nå kokt. Helt nydelig. Wow! Her har jeg kraften og løken. Selve oppi med disse nydelige jordskokkene. En fantastisk grønnsak. Sinnssykt intense smaker. Jævlig godt. Tilbake i en liten gryte. På med litt salt. Pepper. Litt sitron. Og så på med den fantastiske vikingmelken som jeg husker av mamma og farmor brukte. Helt unik smak. Jeg synes det jævlig godt. Kokkens lille hemmelighet står det på. Heis på. Så bare røre godt, og koko. Da det bare å legge opp. Det jævlig godt. Jævlig godt. Fantastisk gode egensmaker. Utrolig deilig med denne frukten i suppa, som komplementerer det hele. Dette her uten tvil suppe du kan servere på restaurant. Eller bare til gjester, eller til deg selv. Ok, takk for meg.